Stavanger, the most beautiful city. Ja, i dag er det nok dessverre det vi må kalle typisk Stavanger-vær. Se hvordan det regner. Det er gale, det er gale. Det går jo ikke an å gå ut. Det er ingen trivsel i Stavanger. Og der er øl og så dyrt på baren at det går ikke an å gå ut der heller. Så må man sitte inne og kjøpe billig øl på Kiwi. For Rema, de vil vi jo boykotte siden de misbruker vårt navn. Ha en riktig god helg. Til tross for drittværet i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøre. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap fullt ut uten å fødselen til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.